Vi fikk spesialitetsmerke i fjor for rosmarin og havsalt, og fant ut at vi måtte prøve å lage et nytt med norske urter. Og da var det veldig naturlig for oss å bruke ramsløk. Vinnerne i kategori lam, det er Mosbøen gård som produserer flatbrød. Vinnerflatbrødet deres er et tynt, godt flatbrød som er laget på tradisjonelt vis med litt smak av ramsløk. Et fantastisk produkt, synes vi, i juryen. Og ja, vi har faktisk aldri smakt bedre flatbrød, så det måtte vi vinne. Alle som smaker skal ha det. Vi har fått flere butikker som bare, vi må ha det. De kjøper det etter hvert. Ikke riktig alle, men nesten alle. Alle med litt vett i behold, de kjøper jo ramsløk. Fordi at det er jo den norske hvitløken, og det er jo liksom, det er veldig inn i tida, det er trendy. Det er den beste måten for å åpne salg. Vi møter kunden direkte, og liksom, vi får liksom tilbakemeldingene fra dem face to face. Og det er utrolig artig og givende å snakke med folk, for de kommer med tips til hva de vil bruke det til, og vi kan gi tips til dem da. Så, nei, det er veldig artig på matfestivalen. Vi trives med livet som er, og mye hyggelige folk.